Hei! Skal jeg fortelle deg noe? Alt vi sorterer kan bli til nye ting og produkter. Denne pizzaeska for eksempel var kanskje en melkekartong i sitt forrige liv. Papp og kartong har nemlig mange liv. Er vi flinke å levere dem inn, kan de brukes på nytt hele 7 ganger. Er du smart, så skylder du å brette drikkekartongen, skriv navn og telefonnummer utpå og levere dem til kartongenvinning. Da kan du nemlig vinne 100 000 kroner. Det er sykt mye penger. Det er ganske kult å tenke på at denne kartongen i fremtiden kan bli... Jeg skal til en fet mobiltelefon! Stol på at sortering funker. Tusen takk for at du bryr deg. Kom, Humlig!